Her, jeg sitter og leser Hebreerbrevet. Så stod meg som et viktig ting her. Til jeg tid hadde samkjenslo vi mer, og i munnen bånden. Hvor er dette som sitter og fangselig skriver? Ja, hvor var det som alltid setter fangselig skriver? Tvortringa av Nya Testamentet. Samkjenslo vi mer, og i munnen bånden. Og tog og gledelige regningen av til gøsse, vidande til sjølven at det har i himmelen og bedre enn å være fæg. Samkjenslo vi mer. Hva stendur oss i Hebreerbrevet? Epistel Epistel Paulus apostels til hebreerne. Hvordan ofte sier man, hvordan brøv sier man det Paulus skriver? Man sier 13 brøv. Humbug og piss. Satanist alexandrisk skrampel. Han skriver i fyrstan. Han skriver Hebreerbrevet. Og at det er mer her til Paulus. Bare så du vet det altså. Vi lærer ikke ut at det er det alexandriske lorste sier. King James. 24:30. For ye had compassion of me in my bonds. Så skriver vi Paul. Compare 2 Timothy 1:16. Sånn Timotheus 8:16, hva stender her? Herren gjev i huset og nesofore seg nøye til at ofte endurlukka han med og skammeist ikkje vi muna luncho. Ja, men ta vidare vid jo. Paulus satt i fangsle. Han var så øysne han har diktera Hebreerbrevet. Hvor skriva det? Ja, ta vidare vid som brukar King James. Du vet har en tekstlig arv som kommet i jøknon Grikaland. Textus receptus her som fra gamlare tøy heiman eina fotnot og sust i teksten som sier hvor er skriva da? Skriva til hebreerne fra Italio, der Paulus setter om fangsle, etla usen huset som han løya i. Av Timotheus skriva da. Men til epistel Paulus her, og til å være pastor av innløyande teksten after til gamla tøy, the epistle of Paul, the apostle to the Hebrews. Så heter han så fyrstande epistel. Skulle Paulus skriva 13 epistlar, piss og alexandrist papyr. Kan jeg holdt seg Jekvan Zachariasen og ødel hinn skramblen tjattekon. Ødel hinn skramblen tjattekon. For ye had compassion of me in my bonds. Me, til Paulus, sjåvande. Gamla danska. Ti både havde i med litenhet med mine bånd. Med mine bånd, ja? Mine. Ja. Vi får ikke etter hva skramplene sier at han har. Luther, den habt mitt meinem, det Paulus er, meinem banden mitleid gehabt. Mitleid, det samkjenslo. Så det skramblet av Victor Danielsen. Jeg hørte til samkjenslo vi fengonon. Fengonon ikke ta året som stender her, Victor Danielsen til klotte. Fengonon til 3 personer. Men av mer og i munnen bånden til 1. personen til Paulus. Hette noe annet. Satanist alexandrist skrampel, sier utan å himpra vi. Det kunne gjøre hva det vilje skudjata. Det lort enda klotter. Så det skramble, alexandriska skramble oppur helvete til Jakob Dahl. Til at begge hadde til samkjensle ved fengen. Det det samme. For her var det samme satans lorste.
Så det her fra gamle tog har vi skrivet her point, og så har vi skrivet for ye had compassion of me in my bonds. Så det heter lengt at det her tog jeg tror i King James, men jeg ikke tøytene, men så måtte jeg rette i sin skram til noen 4 dager. Det heter Alexandres Lorst, som veskott Horst, hava røst opp atur ur Alexandrio, Satans Alexandrio. God sier vi Egyptar, at skulle ikke engang få seg hester ur Egyptalande. Og så halte det at vi kunne føre ned til Egyptalande etter Guds åre, Satans liggen. God var vårt sitt år, og i Syrio, halleluja, i Konstantinopel, i Alpenon. Ja. Dette den bysantiske teksteren. Halleluja. Takk og lov. Ja. Og lærersvennen var først kallet kristner i Antiochio. Antiochio, det i Syria. Til hersens teksteren kan spåres atter til. Og Jøkken Konstantinopel, hersens teksteren kom over til Europa i 1533, da Konstantinopel fell. Da muslimene tog det. Og hette den rette teksteren, den teksteren man bygde av fra reformasjonene fram til 1841, og så får man over til hette lorste. At det ikke som totalt satanist. Guds ord her. Gamla danska, Luther, King James og førska King James. Det forteller det altså, så varst du det, så kan du gjøre det hva du vil, til drømper, ikke så vel.